Papp. To. Brikker. Fire. Spill. En. Har du gjetta den, da? Det er Codenames. Codenames. Velkommen til Brettspill med tankers. Vi sjekker ut Codenames. Hvor mye har spillet det? Codenames. Vi prøver igjen. Codenames. Hello. Codenames. Ok, greit. Dette er da Codenames fra Vlada Hrvatel. Han er veldig kjent for veldig bra spill, rett og slett. Han tar kjente prinsipper og gjør en vri på det, og så gjør han det veldig bra. Stort sett, for eksempel Mage Knight med deckbuilding og slåsssystem. Fantastisk bra spill. Vi har Galaxy Trucker med... Ok, det er ikke alle som liker Galaxy Trucker, men det er et bra spill for de som liker det. Ok? Mm. Og Through the Ages, det er også et solid spill som jeg ikke er så veldig glad i selv, men det er, jeg setter pris på hva spillet tilbyr i hvert fall. Og Pictomania, som er et tegnespill som faktisk har mening bak seg. Denne gangen er det et partyspill som faktisk har litt mening bak seg. Jeg skal rett og slett lære deg spillet, fordi spillet er såpass enkelt at jeg kan lære deg det nå, og det er litt vanskelig å forklare det uten å lære det. Så, her har vi da 5x5 rader med ord. Chick, water, paper, slug, button. Ok, spillet foregår på engelsk, og det står også i reglene at alt skal foregå på engelsk. Hint rundt noe skal være på engelsk. Det er for å unngå synonymer eller tilsvarende ord på et annet språk som ikke oversettes direkte eller som oversettes for bra og sånt noe. Så spillet skal være på engelsk. Ikke noe fremmede ord, ikke noe andre språksord. Med mindre det er egen navn da, selvfølgelig. Men, bak meg her, så er det da løsningen. Løsning på hva, tenker du? Ok, spillet kommer to lag. Det er rødt lag og blått lag. I tillegg så har du nøytrale kort og en assassin, eller snikmorder. Så, det er to lag, det er et lagspill. Det ene laget har en som heter Spymaster, og det andre laget har også en som heter Spymaster. Spymasteren sitter bak det kortet her, og de kan se på svaret. Det har ikke de andre lov til å se på. Så jeg som Spymaster ser her, på dette kortet, det ser sånn ut. Og ser på hvilke kort som tilhører mitt lag. Så, hvis jeg er rød Spymaster, så ser jeg på alle de røde kristene her. Så akkurat nå så er det mitt, og det mitt, og det mitt, og de fire der mitt, og det mitt, og det mitt. Sånn. Og litt sånn magisk post-editing. De er mine, tror jeg. Og disse er blå. Og det er spionkortet. Resten er nøytrale. Som du ser, så er det ikke så stor sammenheng mellom ordene, sånn direkte. Men jeg må lage sammenheng. For min jobb, det er å få dere, altså mine lagkammerater, til å peke ut de kortene som tilhører vårt lag. Men det er masse restriksjoner på det. For det første, jeg kan gi et hint. Det hintet må bestå av ett ord, etterfølt av et tall. Tallet sier hvor mange av kortene som kan kobles til det ordet jeg gir deg. Så hvis jeg sier surface, one, så kan det da table. Så table er en overflate. Ground, kan det være en overflate? Paper, kan det være en overflate? Det vet jeg ikke. Og kanskje ikke jeg så det ene ordet som Spymaster, men det er min jobb å finne ut hint som gir, sånn at det kan peke ut de ordene som tilhører oss, og ikke motstandslaget eller de nøytrale, og i alle fall ikke han her assassin. Hvis laget mitt peker ut den, og det viser hver assassin, så taper vi umiddelbart. Ellers så handler det om å dekke ut våre ord med våre sånne, og unngå at motstanderen får sine poeng ut på etter. Og det er hovedsakelig det som er målet med spillet, det er å få ut alle sine, sitt lagsbrikker. Og det er så vanskelig, men det er så gøy også å si sånn, hæ, hva mente han nå? Mente han det? Mente han det? Mente han det? Og det er veldig mye rom for debatt, og det er veldig mye rom for misforståelse, og det er veldig gøy, rett og slett. Ja, nå kan du egentlig spille. Det er jo litt mer sånn regler enn det, men det er såpass enkelt at du kan forklare det på få minutter. Og hvis du er Spymaster selv, så trenger du ikke å forklare alle de reglene som Spymaster må forholde seg til. Og det har jeg ikke nevnt nå heller, fordi det er bare litt sånn komplisert. Egentlig ikke, det er bare detaljer, det har du. Men, det her spillet her, det kan spilles igjen og igjen og igjen. Og sammenhengen mellom alle disse ordene her, det vil alltid være forskjellig avhengig av hva som trekkes her. I tillegg så kan du bare snu det 90 grader, så har du helt andre sammenhenger. Du kan faktisk spille med de samme ordene og få helt nye koblinger mellom de. Og du kan ikke si, selv om det er masse ord som passer sammen her, så er det ikke nødvendigvis at de tilhører ditt lag.
Så det er masse ting å tenke på. Det er veldig vanskelig å tenke på, men det er også veldig spennende å finne ut hvordan du kan kombinere disse her. Så du kan selvfølgelig bare si ett omganger hvis du vil. Du kan si fire hentomganger, men jo flere ganger de tar feil, jo mer poeng gir de til motstanderen sin. Så Codenames er et veldig kult samarbeidsspill, lagspill, et partyspill, for det jeg mente å si. Veldig kult partyspill, og det er det virkelig bryner hjernen din, og så, samtidig så får du deg til å tenke, og du lærer din medspill å kjenne, sånn, hvis du sier magic, mente de da magi, eller mente de kortspill og magi? Kanskje de mente begge deler, kanskje de mente noe annet med magic, altså, det er så åpent til det. Så dette her spillet, absolutt sommel opp, spilte mange, mange ganger, kommer til å spille mange ganger flere, og det er like vanskelig hver gang. Og spillet kommer i hvert fall med nok ord. Ser du her? Dette er en bunke med ord, det er dobbeltsidig, så jeg tror ikke du går tom for ord med det første. Du kan jo printe ut egne ord hvis du vil, altså det er ikke noe hemmelig med disse, de ligger åpent. Det eneste som er hemmelig er dette. Og det må selvfølgelig ingen se på, annet enn Spymasters. Men Codenames, topp, bare det er på kjøp, det er så enkelt som det. Ok, takk for at du så på, håper å se deg i neste episode av Brettspill med Tarkas.